Ja, i kveld amerikansk tid vises finalen i Amerikas Got Talent Champions, der norske Angelina Jordan med. Og amerikanerne har virkelig fått øynene opp for 14-åringen. Ja. The Grove, eller Farmers Market, og jeg veldig sånn koselig her når det søndag. 14 år gamle Angelina Jordan lever ut drømmen i Los Angeles. Livet i LA, hvordan det? Det er veldig fint å være her. Mye har skjedd siden hun som syvåring vant finalen i Norske Talenter. Angelina! Nå har også amerikanerne fått øynene opp for Oslo-jenta. Finaleplassen i et av verdens største talentkonkurranser har gitt henne fans over hele verden. This is so funny, my kids will be like... You're excellent. Oh, thank you. I wish you a lot of luck. Thank you so much. She voted for her. Anywhere the wind blows doesn't really matter. To me. Så kommer det. Angelinas tolkning av Queen-låta Bohemian Rhapsody sendte henne rett til finalen. Hvordan var det etter Heidi Klum? Golden buzzer. Det var helt ubeskrivelig. Jeg følte at alt gikk skikkelig sånn slow motion. Reality-kjendis og programleder Darren Anderson gir Angelina råd om karrieren. Han tror at hun kommer til å bli en superstjerne. I think this journey is going to take her to the top. She's going to be on the Grammys or the Oscars. She's going to be, I really believe she has such a kind heart, a philanthropy, a spirit about her. So I believe that she's going to use her gift to touch other people and help other people, and I really can't wait to see that. I kveldens finale er hun en av 10 finalister fra hele verden, en finale som er spilt inn på forhånd. Jeg vet hvem som vinner, men vi ser hva som skjer. Kan du ikke si noe? Nei, sorry. Hele Norge heier på deg. Tusen takk. Vi skal til Los Angeles og reporter Anne Rostad Stockholm. Du har med deg vårt store håp. Hvordan takler hun all merksomhet? Og spør du meg, Arild, så har hun taklet dette ekstremt bra. Hun holder beina godt planta på jorda. Men Angelina, hvordan har det vært å få all den oppmerksomheten som denne konkurransen har gitt deg? Det har vært utrolig gøy å være på AGT The Champions, fordi jeg fikk lov til å representere Norge til USA. Og jeg har fått så mye utrolig bra kommentarer fra superstjerner fra hele verden. Og så har du en veldig spesiell, unik stil, Angelina. Hvordan skal du klare å bevare det midt her i Hollywood? Vel, når jeg, som familien, støtter meg og tror på musikken min, så vil, når jeg skal jobbe med noen, så må jeg... vi har ikke tid. Men... Dette går bra! Og den jenta skal snart i finalen. Når dere våkner i morgen tidlig, så vet vi resultatet. Heia Norge, lillesøster Juliette! Takk skal du ha, Anne. Og vi heier alle på Angelina, ikke sant? Ja, det gjør vi.